Velkommen til Sørøya og Big Fish Adventure. Mitt navn er Daniel. Jeg heter Bilal. Jeg heter Jørgen. Og i dag skal vi lære dere å fiske torsk. Hei, nå skal vi ta en liten runde på det utstyret du blir å bruke når du skal fiske torsk. Vi som jobber her, vi alle har jo sine egne, eller egne stenger som de liker veldig godt. Vi er veldig glad i litt kortere stenger, med mye aksjon i. Store jigger. Stengene vi bruker til dette fisket her, ofte rundt 5-6 fot. Vektklasse kan du gjøre litt sånn som du vil. Når du skal leke, da, så er det gjerne sånn som den her, 150 grammer. Eller så kan du bruke disse her, som er 500. Men da er vi over på ordentlig stor fisk. Snellene vi bruker til dette fisket her, er ofte Maxell det som går her. Lavprofil, eller rimelig lave multiplikatorer med smal spole. Og et stort, godt håndtak med lang sveiv. Og de snellene er også ganske jevn brems, så her slipper du at det hakker når fisken raser utover. Lette setup, det er enkelst, eller deiligst å fiske med når du skal holde på en hel dag og jigge. Da er det greit å ha et veldig lett setup, og det her veier kanskje litt over en kilo. Det er absolutt maks. Line, der burde du gå for Daiwa J-Braid 0,28 til 0,35. Og grunnen til J-Braid er fordi at du gjerne vil ha dybdefargen eller dybdekodene nedover. Sånn at når du kan gå rundt og spotte etter fisk på ekkoloddet, du ser en fisk på 37 meter, så kan du slippe midt i panna på den. Fortommen vi bruker er rett over en millimeter for å slippe slitasje på lina, sånn at du ikke sliter fisk. Og i stedet for hurtigkoblinger så kjører vi svivler og splittringer med en stor jig, med en stor krok. Jiggene vi bruker er store jigger som gjerne veier rundt 400 gram for å komme kjapt nok ned. Store kroker for å kroke godt. Dette er jo da Nordkyn. Den kommer jo i butikk rimelig snart. Og så har vi Westin sin Crazy Daisy, som er en av favorittene her på campen. Så dette er virkelig det en har lyst til å bruke når den er her ute. Men vi bruker ikke stinger, ingenting. Så her er det kun den store singelkroken som kroker. Når vi leter etter torsk nå, så bruker vi som regel ekkoloddet mest. Da kjører vi i områder der vi vet at de har sånne her, kan man si, rutinestopp på tur inn for å gyte. Og da leter man egentlig etter fisk, aller helst i form av ganske store stimer som har spredt seg litt ut, som ikke ligger helt kompakt på bunnen. Og da ser man på ekkoloddet, man ligger og kjører i mellom, ja, 4 og 10 knop og lete etter fisk, rett og slett på den måten da. Og da er det egentlig ganske enkelt, man begynner med å lokalisere fisken, og det er i dette tilfellet så er vi nå på Breivikfjorden utenfor Sørøya, og her er det så tjåkefullt at det er stort sett bare å kjøre en eller annen tilfeldig plass og lete med ekkoloddet da. Så finner man tak i en steam som pleier å være en plass mellom 10 og 50 meter høy.
Og vi pleier å fiske høyt i stimen for å prøve å finne tak i den største fisken da. Og da slipper vi ned til høyt i stimen eller på en nøyaktig dybde. Det gjør vi med å bruke de her farga linene som forteller oss hvor djupt vi fisker. Og så er det bare å jigge, og det er med små bevegelser. Så da fører jeg bare stangtuppen sakte opp og ned. Med ikke de her standard pilkebevegelsene, som er sånn, der man har slakk line nedover. Men prøv å ha kontakt med jiggen, både oppover og nedover. Fordi veldig ofte så kommer torsken og tar på tur ned sånn. Og da er det litt kjedelig hvis man ikke er klar. Annerledes fiske i mars enn det er for eksempel nå. For nå har du liksom en blanding av fisk som er i gytemodus, og en blanding av fisk som er i gytemodus og som er ja, i full spisemodus enda. Så det er veldig spesielt. Det kommer i perioder så er de helt elleville, og så er de bare helt borte ellers. Så det varierer veldig. Det virker som at det er sånn her at det er huggperioder som er bare, det kommer an på om det er agn der eller ikke, altså om det er lodda eller et eller annet de kan beite på. Ja, hvis det er beitefisk eller byttefisk da, så er det jo helt sykehus. Ja, som regel. Jeg tror jeg har opplevd sånn en gang at det er masse lodda og de ikke bit. Ja. Og det, vi har nå sett lodda noen ganger for å si det sånn. Ja. Man kan finne fisk også som ikke gjør, altså den er ikke nødvendigvis på baitfish eller noe. Den er bare rundt og kruser dem, altså dem. Hovedmålet til torsken nå er å komme seg inn hit i fjorden og gyte. Oi, da var det fisk etter. Ja, så er han. Oi, der! Nei! Den så ikke dumt. Nei, det var den der, det. Nei! Faen, for et jævla slakt. Nei, det ble helt slakt. Det går en gang til. Det var en hissig pillo. Hva gjør du da, Ine? Jeg tror ikke det er samme fisken her på her. Hva er det med? 20 etter kant. Der ja! Ja, nå har vi jo endelig funnet en bra stim her. Jeg tror vi bare skal fortsette å fiske, så vi ikke mister det her. Men vi har hatt kontakt med flere fine allerede, som du ser på holdet der. Vi har inhalert jiggen totalt. Det var gøy! Nå har vi spottet noen store fisk på ekkoloddet. Og så slapp jeg ned mens jeg var i en telefonsamtale, så mistet jeg en som var skikkelig fin. Så bare slapp jeg ned en gang til. Og så smalt det. Og så gikk det et utlandet på en 10-15 meter, og så... Nå får vi se. Det er 10 meter igjen. Åh, det er pudding! Give me a pot. Ja, men den satt godt ned. Åh, det er mye melke. Det er hannfisk? Mhm. Fy faen. Rått. Rett ned. Du får hive ut i fisk. Hvorfor hiver du ut fisk? Yes, nei, men fortell litt om tanken bak deg. Vi slipper ut fisk fordi at det er heller tenkt litt bærekraft, og vi har ikke nødvendigheter av å fylle en fryser. Det er ingen nødvendighet. Vi kan stikke ut når som helst og hente fisk. Og ikke var det der den beste matfisken heller. Det beste er jo de her som er 5-89 kilo. Så de er litt større, de skal få lov å svømme videre, og så tar vi heller de litt mindre til mat. Hva er teknikken for å... Folk til oppsveiving og sånne ting, hadde du sier til meg? Når du sveiver opp torsk, det gjør ikke noe om du får den på 70-80 meter, men med en gang du får den opp og du ser den under båten, 10-15 meter under, så stopper man å sveive, så lar man gasse seg ferdig da, for da dekomprimerer den. Og da svømmer den helt pent ned igjen, til der han kom fra. Så veldig viktig det at man stopper 10-15 meter under båten med en gang man begynner å se torsken, så lar man ligge der og dekomprimere, og da vil du se at det kommer bobler. Og når den slutter å boble, så begynner den å rette seg opp og prøver å svømme ned igjen, da er den klar. Da kan du ta den opp,
og hive den ut igjen. Så hvis man ser ned nå, så elter vi fisken. Det her er litt høyt i utgangspunktet. Men pleier å stoppe på tur opp. Så når man ser fisken første gang, så stopper vi, og så kommer det boble opp sånn her. Da dekomprimerer vi fisken. Og når det slutter å boble, som nå, så lever man litt til. Hvis det fortsetter å boble, stopper man litt. Da vil boblen komme ut. Når man skal slippe fisken også. Og når vi skal slippe dem igjen. Dette er jo i utgangspunktet fin matfisk, men vi har allerede det vi trenger i dag. Så da slipper vi dem ut, og da er det bra å få litt fart på dem, så de kommer seg ned. Puffin, cutbait herring, 460 gram. Så fort jeg kom ned, jeg tror vi skal slippe den tilbake før det... Eller skal vi ta vare på det, eller? Skal vi ta vare på den? Ja, da tar vi den. Det er helt tjukt. Ja, det er tjukt. Her holder baitballet seg bare. Å, fy faen. Den er ikke så bra, men nei, det er rapet. Det er sykeste! Å fy faen! Storing? Jeg er usikker, den tok på 20 meter, så det er umulig å si. Den kjennes ikke dum ut. Oi, den var ikke så jævlig, den er... Ikke så? Ja, den er 25, den tok, men jeg trodde den så... Den så jo faen så giga ut til denne. Give it to me! Give it to me, baby! Woppa! Deilig! Lite stopp og tur hjem, og så bare... Å fy faen, jeg må ut igjen! Yes! Nå har vi hatt en knalldag på sjøen. Ganske seg start, men vi fant den til slutt. Det ble noen fine noen. Det ble noen fine. Jørgen med dagens topp på 26. Ja, 26-27. Ja. Fet slopp tilbake, så eksakt vekt for alle hvite. Det er godkjent. I de dragene der, definitivt godkjent. Utgitt også, så den kunne ha vært mega. Ja. Så håper vi at dere blir inspirert av denne videoen, og at dere kommer dere ut og tester litt den skreien. Tusen takk for oss! Tusen takk for oss. Nei, gud bedre.